Nei, dette her fullstendig galskap. Lille Norge med 5 millioner innbyggere leder vinter-OL foran idrettsgiganter som USA og Tyskland. Og det ser ut som vi kommer til å bli den nasjonen som vinner absolutt mest. Og utlendingene sjokkert over det de ser. De skjønner ikke hvorfor norsk vinteridrett blitt så bra. Men jeg håper i hvert fall at vi kan forstå hvorfor vi gjør det så flott i idrett. Vi har aldri vært så bra i vinteridrett som vi akkurat nå. Og det har kommet etter noen år hvor vi har drevet og diskutert om verdien av norsk idrett. Skøyter var jo den store vintersporten vår, som samlet hele Norge, og skøytestjernene var nasjonale idoler. Men hele denne kulturen var jo i ferd med å forsvinne. Det var jo nesten ingen sport igjen. En par isflater, veldig få løpere, noen ivrige ledere. Vi fikk noen medaljer de siste årene, og så var det tilnærmet slutt. Det er så moro å se at vi kommer tilbake i en idrett hvor vi var stor, hvor det var vi som ledet utviklingen. At vi klarer å snu det. Det forteller om et par norske klubbmiljøer som har hatt mye mer tro enn alle andre. Vi har et lag som vinner lagtempoen, som består av gutter og trenere fra Arendal og Bergen. Sørlandet får sitt første OL-gull i vinteridrett. For et par dager siden fikk Bergen sitt første OL-gull. Det er det å få hele Norge med i denne toppidretten. Det er jo det som lager toppidretten vår. At det er en type nasjonal dugnad, at det ikke bare er en fortelling som vi liker å fortelle oss selv for å holde moralen oppe. Men at det er virkelighet. Norsk toppidrett blir skapt gjennom det arbeidet som gjøres i de små lokale klubbene. Det har dette OL-et på nytt lært oss.